Jeg i Oslo sentrum for å treffe en mann som har fascinert meg gjennom mange år. Jeg blir ikke så nettskremt. Hva? Så hyggelig. Du jeg gleder meg til. Nei, men jeg skjønte ikke hvorfor vi skulle på Bristol. Du skjønner, dette her kakaostedet, og det varmt sjokoladestedet. Så når jeg skal trøste, så vær lei meg. Så... Du lei deg nå, da? Nei, nå jeg veldig glad. Har du en god dag? Ja, veldig. Men det hender jo jeg lei meg. Det 25 år siden første gang Norge ble kjent med Paul André Grinderud. Den gang sto han fram og ga barn av alkoholiserte foreldre et ansikt. Året etter ga han ut boken Alene nå igjen, der han fortalte sin gripende historie om hvordan det var å vokse opp med en mor som var alkoholiker. Etter at han fortalte sin historie, startet Paul André Wanda-senteret, der ungdom fikk hjelp til å takle hverdagen. Hittil har han skrevet 7 bøker siden debuten i 1992, og har mottatt en rekke priser for sitt arbeid. I dag skal vi høre historien om hvordan troen hjalp ham tilbake til livet etter den vanskelige barndommen. Her er begynnelsen. Her er vi nå. Og imellom der har det vært noen oppturer og noen nedturer. Ja. Livshistorie, troshistorie. Ja. Du velger farve selv. Jeg må begynne med sort, det dessverre. Får jeg nesten si, for det har... Men jeg vil heller fylle på med fargene som har vært. Og inni her er det mye skam. Skyld, glede, håp og latter. Jeg har levd i en ressurssterk, såkalt borgerlig, vellykka familie hvor aldri var noe tøys. Ingenting. Jeg hadde ikke anelse om at moren min hadde noe alkoholproblem, men det hadde hun ikke da. Det hadde hun ikke da? Nei. Hun hadde det nok, men jeg så det ikke. Men hun hadde det kanskje det siste året far levde da. Paul André vokst opp i Mjøndalen sammen med foreldrene og tvillingsøsteren, og det dit han ønsker å reise. Tilbake til en by han svært sjelden besøker, der minnene fra en vanskelig barndom fortsatt ligger tett under overflaten. Ja, for det vi kjører over nå, ja, det er liksom grensen mellom himmel og helvete. For Krokstadelva var helvete, og Mjøndalen var himmelen. Og det var krig mellom Krokstadelva, den foregikk opp i Køya. Steinkasting. Jeg var med og var stein, for jeg var ikke sterk nok til å kaste. Fikk jeg lakrispiper og sjokoladerøy. Nå skal vi rett frem her. Målet for første del av reisen er det lokale bedehuset, som ble et viktig sted for Paul André. Men først vil han innom den lokale elektrobutikken for å kjøpe en helt spesiell ting. Kan vi bare gå inn og se på de fuglene? Er det mulig, eller? Alt er mulig. Nei, jeg må få se på de fasene med fugler, da. Så disse fuglene må jeg ha flere av, altså. Men da skal jeg ha 10 stykker, ja. Dette blir liksom hyllest mamma, det, rett og slett. Er det det? Ja. Fordi? Det var ikke alle jule som ble som de skulle, for å si det sånn. Men det var hun sleit. Men jeg skal gjøre det. Jeg gjør liksom ære for henne hele tiden. Ja. Ja. Tenk hvis ikke hun hadde eksistert, så hadde ikke jeg vært født. På 10 år så skjer det noe dramatisk. Ja, så jeg har lyst til å gjøre sånn. Det er mine merke. Alt ble for svart. Alt ble svart fra dag til navn, men det er svart. Og vet du hvorfor jeg trodde at det var min skyld? For jeg hadde vært på søndagsskolen noen uker før, og så hadde de en forferdelig dårlig flanellograf. Og så skulle jeg henge opp Jesus, og så datt den ned 7 ganger, dritt på bakken. Og så satt jeg med på trappa og gråt, og så kom faren min og så sa jeg til Jesus, at dette ned, han har slått sæl. Så faren min, dette går bra. Og så dør han rett etterpå. Skjønner du, ikke sant? Jeg trodde at jeg hadde gjort noe feil. Hadde bare Jesus hengt, så hadde faren min, eller hengt på tavla, så hadde faren min levd. Sånne ideer gjør barn hvis de ikke blir korrigert. Og jeg ble ikke korrigert. Jeg måtte gå i den, tror jeg, i mange år. Så... Hva døde han av? Hjerteinfarkt, masse hjerteinfarkt. Ja, så det var helt uforberedt? Ja. Ja. Mamma klappet helt sammen, altså. For moren min visste jo ikke hvordan hun skulle betale en regning engang. Altså, det var jo sånn før at mennene ordnet med det. Men det lukta en merkelig ting av moren min etter hvert, og det var en blanding av parfyme, og så var det en blanding av alkohol og tobakk. Og jeg husker så godt den parfymen, jeg tåler den ikke den dag i dag. Thank you.
Nå skal vi på bedehuset. Ja vel, skal vi gå dit eller kjøre? Jeg tror vi skal kjøre faktisk, jeg, fordi at jeg fant ut at det var litt lenger enn det jeg først hadde tenkt. Ja vel. Prøvde så godt jeg kunne å plastre over moren min. Prøvde å skjule henne. Jeg sto ofte opp i 50-a, og så sleika jeg meg på handa, og så la jeg dem foran ansiktet på moren min, fordi at hvis det ble kaldt da når hun pusta, så levde hun. Så gikk jeg ned, satt på kaffe til henne, ordnet alt, smørte mat, og så gikk jeg på skolen. Og i pausen på skolen så løp jeg hjem for å se om moren min hadde det bra, og så gikk jeg tilbake, og så, du vet, dette gikk jo ikke lenger. For et lite barn. Hva framstår i dag som det vondeste? Det var nok å vente på moren min en julaften, hvor søsteren min ikke var hjemme. Jeg var ganske ung, 13 år den gangen, hvor moren min ikke kom, altså. Jeg forstod jo ikke hvorfor, ikke sant? Og maten hadde hun kjøpt dagen i forveien, og jeg hadde ordnet med den. Og så ble klokka 10:30, og så fant jeg ikke moren min. Hun kom ikke tilbake for dagen etter. Moren min hadde ingen mann etter far døde, men hun var hos sin mor og sin stefar. Og da jeg kom dit dagen etterpå, så var alle dritfulle. De var alkoholikere, begge to, de. Moren min også, så hun satt sammen med dem. Men var det noen som brydde seg? Jeg ser du de tre hjertene? Jeg ser tre hjerter. Og da tar jeg det første. Det er Elise på bedehuset. Hun var en ganske stor dame. Og gikk sånn. Og så var jeg sjefen for eldretreff og sjefen for alt som var. Gjennom hele barndommen til Paul André var bedehuset viktig. Her har han gått på søndagsskole, og etter at moren begynte å drikke, ble stedet enda viktigere for ham. De har ikke tatt porten! Yes! Her gikk vi inn. Det var perleporten. Det var perleporten à la julekake. Her sto Elise, og så stakk av julekake ut til meg sånn. Og så sa jeg, en til deg, Elise, så jeg har til i kveld. Så fikk jeg en i hver hand. Og så rant smøret, vet du, gjennom julekaka og ned på handa mi. Og da stakk Elise jeg handa inn, og så fikk jeg det. Og så gjorde jeg sånn i handa på meg, og så kunne jeg komme. Hallo. Vet du hva, jeg er så høflig, Egil. Vet du hva, jeg fikk ikke lov av Elise å gå inn med ytterjakke på. Med ytterjakke på? Nei. Dette er et klassisk bedhus. Ser det sånn ut her nå som de gjorde den gangen? Gjør det. Bare at det har blitt rødfarge der, og det var det ikke. Men det Jesus lever, det må ha vært der. Ja, det har de plastret på til og med, ser du det, Egil? Hva? Det har de jo plastret på. Ja. Her var det søndagsskole, og så var det søndagsskole et annet sted, men det her var også søndagsskole. Er det her det var... Jeg gikk på søndagsskolen, altså her? Ja. Og var undervisning i dette rommet? Det var et lite rom bak der. Hvor ofte var du her, da? Jeg var så ofte det. Jeg var så ofte det var fersk julekake. Jeg synes det var vanskelig. Hvordan kan i all verdens land og rike Jesus og det guddommelige se på dette? Se på at moren min drakk seg her. Jeg var så sint. Men du ba den gangen? Ja. Du ropte? Jeg ropte og ba. Og hørte ingenting? Fikk ikke noe respons? Kanskje jeg ikke fikk det. Jeg tør nesten ikke å tenke på at jeg ikke fikk det. Ble han borte helt i disse 6 årene? Jeg må si ja. Altså, jeg så han kanskje ikke. Du, her, jeg visste ikke dette. Her drar jeg opp på en side, så kommer jeg Salmenes bok. Salme 32 er veldig flott. Ja, men hvorfor kommer jeg der nå? Ja, det vet ikke jeg. Ja, men Jesus er her. Ja. Ja. Ja, men jeg bladde jo rett opp på han. Ja. Den er veldig fin. Salig er den hvis overtredelse er forlatt, synd er skjult. Et grønt kors. Når moren min dør, så tenker jeg... Gud, du har forlatt meg. Du, jeg har bedt og bedt, og du har bare reist. Ty blaffen i meg. Du har tatt fra meg moren min, du har tatt fra meg ungdommen, du har tatt fra meg livet mitt. Jeg går. Jeg vil ikke være her på jorda mer. Jeg visste akkurat hva jeg skulle gjøre. Jeg skulle ta en stein rundt nakken, rundt halsen, og så skulle jeg hoppe ut for et stup og ned. Så går jeg på skolen, og så... Ja, så møter jeg Tone. Så sier jeg at jeg skal ikke være her. Jeg
Det var den nye læreren vi hadde fått. Jeg skal ikke være her, jeg skal hjem. Og så sa jeg, hva er det som har skjedd? Ja, mamma er død, så jeg tar hun hånda sånn, sånn, og så sier hun, hva? Du blir her. Dette ordner seg. Det håndtrykket endret meg. Da ble jeg på skolen. Da. Rett etter mors død, da våkna dem. Og det kom med det håndtrykket fra læreren min. Husk på at jeg gikk ut av ungdomsskolen med lite godt, og noen hadde jo et elendig resultat, ikke sant? Hun var en så modig dame, og hun trodde på meg, hun trodde på meg, hun trodde på meg. Og jeg husker når hun skrev den første femmeren til meg. Jeg må fortelle hva jeg gikk ut med mors karakter fra videregående. Jeg hadde en femmer og resten seksere. Hallo! Hallo! Jeg var jo ikke dum. Så dør mormora mi, som jeg var så glad i. Hun slutta å drikke umiddelbart når mamma døde. Er det sant? Ja, hun, vet du hva? Hun var dypt kristen, hun. Jeg vet ikke hvorfor hun drakk heller. Hun satt den dagen mamma døde, så sa hun, nei, nå skal Gud inn i livet mitt. Jeg vil ikke drikke mer. På flekken slutta hun. Og hun ble en omsorgsperson for meg. Og så dør hun. Og så dør hun. Når jeg er 23,5, da går jeg inn i en psykose. Kommer jeg med en dag fra jobben, så tenkte jeg, det er nærmest ikke sikkert at mor og far er døde likevel. Og da hadde mormoren min dødd. Og da ble det for hardt for meg. Og da begynte jeg å sulte meg. Jeg gikk ned fra noen av 60 til 46 kilo på noen måneder. Og da hadde jeg da i flere måneder hver dag dekket på til moren min, bestemoren min, faren min. Jeg hadde dekket på til alle sammen. Og da jeg kom hjem da, så tenkte jeg, dette er jo ikke riktig. Så gikk jeg til en, så ble jeg sendt til en lege. Og så etterpå til en psykolog. Og det var en eldre mann som sa, vet du hva, jeg kan ikke hjelpe deg. Jeg sa, jeg skal snart gå av med pensjon. Han hadde bare 2 måneder igjen på jobbet. Så han, men jeg skal søke deg til Modumbad. Da var jeg 24 år. Og da jeg kom opp dit da, så var jeg så tafatt. Og så husker jeg det var en sykepleier, psykiatrisk sykepleier som sa en, hvor lenge skal du være her? Nei, jeg skal bare være noen dager, så jeg er veldig sliten da. Nei, Paul sa, du skal være her i hvert fall 3 måneder. Å, skal jeg det, sa jeg. Ja, skal jeg være så lenge? Ja, skulle det. Jeg var så fortvilet før jeg skulle til Modum. Så ba jeg en bønn i senga mi, så sa jeg, nå er jeg klar til å reise og møte foreldrene mine. Jeg er klar til å reise for det. Jeg kan ikke leve så uverdig lenger. Jeg kan ikke leve. Og da, skjønner du, så lukket jeg, og så sa jeg, du kan hente meg noe ut, sa jeg. Da var jeg veldig ung. Og så etter jeg hadde liksom lukket øya, så kom det et enormt lys i rommet. Og jeg har vært litt redd for å fortelle det, for kanskje ingen tror på det, men det er sant. Og jeg husker at det vinduet ute på balkongen, jeg husker liksom bildet på veggen. Og så var det akkurat som noen sa, Paul, vil du reise? Og jeg var helt livredd. Jeg dro dyna over hodet. Nei, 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 så vent litt, vent litt. Da sov jeg 14 timer. Og når jeg våkna da, så var jeg ikke deprimert i det hele tatt. Alt var viska vekk. Jeg kjente ingenting. Friskemeldte meg, gikk på jobben. Vi fikk jo sjokk på jobben. Da var alt ordentlig, liksom. Men så kom det tilbake igjen før jeg dro til Modum. Men det øyeblikket glemmer jeg ikke. Og for det er for meg et mirakuløst øyeblikk. Og alle rundt meg så forandringen. Vi fortsetter reisen, og målet nå er Modum Bad i Vikersund. Et sted Paul André har besøkt mange ganger når livet har vært vanskelig. Og det er, jeg vil si at der føler jeg at de vasker nervene. Jeg føler at de vasker dem med Milo. Det har jeg alltid sagt, de bruker hverken klorin eller salmiak, de bruker Milo. Jeg føler at de nensomt, som sånne ullfiber, gjorde meg hel. Men det ble 9 innleggelser i løpet av 5 år. Ja. Når du var på vei hit, på hver av disse innleggelsene, var det noe du gledet deg til, gruet deg til? Jeg måtte liksom få på plass Gud og Jesus inn i alle tremmene. Så det var fint, det gledet jeg meg til. Men ellers så var det da, det er ganske røft å måtte gjennomgå så mye når jeg selv ikke er skyld i det. Det har jeg synes vært det jævligste, altså. Jeg har jo ikke satt meg i en situasjon som har gjort at jeg har havnet her. Vi lander i Olavskirken, kapellet på Modum.
Ja. Jeg må tenne et lys, jeg, da. Hvor skjør var du? Veldig ekstremt skjør. Altså, hodet mitt var krystallklart, men hele kroppen min var ødelagt. Jeg var nok på grensen til å ikke kunne bli behandlet her. Fordi jeg var så lei meg, så trist. Og jeg hadde jo mistet all livslyst. Altså. Jeg hadde jo ikke lyst på mat, jeg hadde ikke lyst til noen ting. Jeg hadde bare lyst til å ligge. Jeg hadde lyst til å sove, og jeg hadde drøm om at noen kunne bare la meg sove til alt var bra. Og jeg følte at jeg hadde en hage i magen. En vakker hage, men den var dekket av gjørme og dritt. Og for hver drit jeg tok ut fra den hagen, jo mer grønt vokste det i hagen, i magen min. Og når jeg reiste herfra for siste gang, så var det ikke noe drit. Det var ingenting inn, det var ikke en kuruke eller noen ting nede der. Alt var bare grønt, og det vokste friskt. Men da lærte jeg å bli kvitt skammen. Jeg husker det var en lege som sa til meg, som heter Bjørn Enstad. Han sa, Paul, du er ikke psykisk syk. Du er stappfull av skam. De kunne ikke finne noen diagnose til meg. Så ble det posttraumatisk stresslidelse, og jeg gråt i to døgn, for jeg trodde jeg var kjempesjuk. Det var den mildeste du kunne få, visst nok, men det måtte de gi til NAV for at jeg skulle få penger. Men i alle fall så begynte jeg da å avskamme meg. Frakk for frakk tok de av, og i de jeg var der, frem til jeg var 29 år, hadde jeg 9 opphold. 3 måneder og 4 måneder, og et opphold var på 3 uker. Og så de tok meg inn, og vet du hva de sa? Vi hadde troa på deg. Og du skjønner, etter hvert så ble jeg jo så mye mer glad. Det som var vondt. Tjukke, vonde her. Hvis det hadde vært livet mitt i dag, så hadde jeg enten drukket eller vært død. Men ved at jeg rydda opp i dette livet, så tilførte jeg hjertet til mørket. Jeg tilga ikke alle, men jeg tilførte hjertet til mitt eget mørke. Og du vet, nå er det sånn. Nå er dette fylt i dag. Whoops! Så har mørket spist opp av hjerter. Det er så utrolig at du har klart å ta av disse skammen, avskamming av sånne skiver, men også gitt rom for noe av dette anger, eller raseriet, både mot Gud og mennesker. Ja. At du har gitt plass for det, at du ikke behøvde å... Det synes jeg... Men jeg tror... Vi har mye å lære, altså. Si at du drakk deg full, og så kledde du av deg og gikk nedover gata. Og du var ikke Egil Svartdal, men du var bare Egil. Og så ville folk tenkt, åh, Guri Malla, hva er det han har gjort? Og så kunne du være flau over det dagen etterpå. Mm. Da har du gjort... Da er det litt sånn skam. Og så går det over. Men når skammen blir iboende, at du opplever sånn som meg med en mor som ble foraktet i 6 år, da blir den iboende. Og den iboende skammen er så farlig. Den forlater ikke et menneske før hun gjør noe med det selv. Sånn satt jeg. Helt inntil sånn. Og så satt jeg stille og fredelig. Og jeg følte alltid at det som var her ute var godt. Og mellom meg og det som var ute, så var det en, altså, fikk en sånn bilde at det var en skillevegg mellom det som var ute som var så godt, og meg som var så vondt. Altså, men det var ikke lange veien ut. Altså, jeg følte hele tiden håpet, da. Det at jeg kom til Modum, det at jeg ikke mistet gudstroen min, men altså, det kom... Når jeg satt i den Olavskirka, så plutselig så kom det inn en dag. En dag så kom det inn en mann, og så begynte han å spille. Og han så meg, og han spilte og spilte, og tårene ramte på meg. Og så tenkte jeg liksom... La den i hvert fall komme et dyr som kan vise meg at det ser meg. La noen se meg, jeg var jo veldig opptatt av det. Ja, der kom det et ekorn. Og svimsa forbi. Og da tenkte jeg, ok, da får du en dag til. Så sånn holdt jeg på med Gud. Altså, jeg var virkelig kravstor. Jeg måtte få et liksom, mini-mirakel hver dag for å klare å fortsette å tro. Da. Og det kom, vet du. På løpende bånd. Det er klart jeg inngripen i mitt liv hele veien. Her var det en sterk rød tråd. Her var han veldig vag. Hvor var Gud og Jesus der? Men du vet, her er det så sterkt igjen, vet du. Og før så trodde jeg på Gud, men nå vet jeg. Det har jeg ikke visst før de siste årene. Jeg vet liksom... la oss ta et tenkt eksempel. At det ble en situasjon som var helt merkelig, og alle som trodde på Gud
ville bli skutt. Og det ville vært mange som da sa nei, nei, jeg tror ikke for å redde sin egne liv. Jeg ville sagt, skyt meg. Skyt meg ned. Og det sier jo noe med at jeg ikke lenger bare tror, men at jeg vet mer. Jeg kan nesten si at jeg vet Guds eksistens. For jeg hadde ikke vært her i dag hvis ikke Gud hadde eksistert. Det har vært hardt. Det har vært råhardt. Noen perioder her har vært så harde at det har vært... ja, det er... Men jeg har nå i hvert fall... Jeg har jo hatt et liv. Jeg har i hvert fall ikke hatt noe av fire liv. Jeg må synge én ting her mens jeg går ut. Og det er? Jeg må bare synge den sangen, for hvis ikke jeg får synge den. Og den skal jeg synge ryggene. Han er min sang og min glede. Han er min Herre og Gud. Jeg klarer jo det der. Ja, det er vakkert. Er det helt forferdelig? Nei, det er vakkert. Det er min stemme, da. Det er veldig vakkert. Ok. Der er utgangen til friheten, nei da. Det er veldig vakkert. Takk.